Hei dere! Jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan man lærer å stå på hodet. Så det skal jeg vise dere i denne videoen her. Da har jeg funnet fram turmatta mi. Men du må ikke bruke en turmatte. Du kan også bruke en pute som du kan ha under hodet. For ellers kan det være ganske vondt å ha hodet rett på gulvet. Så bare et litt tips. Det første man skal tenke på, det er at man skal lage seg en trekant. Jeg har festet på noen teipbiter for å gjøre det litt enklere å se at det er en trekant, men det trenger dere ikke. Se for dere en trekant som går sånn. Og da skal hendene være på de her nede, og hodet skal være på den prikken her oppe. Danner en trekant. Jeg liker å ha armene litt breie, da får man litt bedre balanse. Men det finner dere ut fort selv hva dere liker best. Det første du begynner med er å sette deg ned på huk, som her. Så tar du armene. Og setter i hvert sitt hjørne nederst på trekanten. Hodet skal det være på øverst i trekanten. Så du begynner med det, jeg bare prøver å finne balansen. Prøv å sparke opp. Prøv å stå sånn her bare. Når du klarer det, kan du prøve å strekke opp her. Også når man skal stå på hodet, så krever det at man strammer kroppen sin. Hvis jeg bare kniper igjen magen og rumpa og prøver å strekke beina. Det er litt vanskelig, men det er viktig hvis man skal klare å stå på hodet en stund. Lykke til!